Mobbing. Det er et problem, fremdeles. Det er på tide å kalle en spade for en spade. Det er mange som ikke tør å si hva de mener. Du vet jo hva mobbing er. Det kan være en kommentar. Svaret fra statsråden var jo egentlig ganske klart. Hun kan ikke gi noen forsikring. Eller et sarkastisk spørsmål. Kan statsråden forsikre Stortinget om at norske myndigheter nå ikke sender tilbake flyktninger som risikerer å bli videresendt til et land hvor de blir utsatt for forfølgelse, tortur, umenneskelig behandling eller død? Enten du er skarp som en kniv eller dum som en spade, alle som forfølges har rett til beskyttelse. Det er mange som ikke tør nå å si at man er bekymret for fremtiden. Statsråd Sylvi Listhaug risikerer å bli utsatt for forfølgelse eller umenneskelig eller nedverdigende behandling. Alvorlig kritikk, krass kritikk. Morsomt? Feil. Ikke morsomt. Mobbing. Så hvis du ser noen bli mobbet, så gjør det eneste riktige. Hjelp dem der de er.